Oi, så flink er Dinka. Nå er vi på seppalabbefaring for å sjekke løypa. Egentlig har vi akkurat vært på klubbhytta og hentet litt småtterier, men vi har vært rundt løypa i dag, og det ser kjempebra ut. Veldig, veldig bra ut. Så alle mini-seppalar og mega-seppalar kommer til å få en fantastisk fin helg på Konnerud i helgen. Tinka som går foran her nå i spannet mitt, hun har prøvd å gå sepala-løpet en gang. Men det sepala-løpet måtte vi bryte. Jeg skjønner jo ikke at det er mulig å bryte et turløp, men ok, det måtte bare jeg gjøre, og jeg tok avgjørelsen. Og det var på en måte kanskje Tinka som var mest årsak til det da, eller kanskje den eneste årsaken også faktisk. Sepala-dronninga, hypp, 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 kom igjen nå. Ja, flink jente. Ja, så du slipper å gå hele mega-sepala hvis du løper nå til bilen. Du er flink, Nika.